Hej och välkomna allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har jag Anders Hamnes, vd och grundare för OneFlow. Anders, välkommen. Tack. Tack Rickard och tack Erik Penser för inbjudan till dagens event. Väldigt hyggligt att vara här igen. Mitt namn är Anders Hamnes. Jag är vd och grundare på OneFlow. Om någon undrar över min lite konstiga dialekt så är den då från Bergen i Norge. Jag har bott 14 år i Stockholm så jobbar fortfarande på min forska. Först lite kort om OneFlow. Etablerat 2012. Vi gick på börs i fjol, april i fjol. Och vi har idag snart 180 anställda. Vi har kontor i 7 länder. Säljkontor förutom då i Sverige såklart, i Norge och i Finland, och så i UK, Frankrike och Nederland. Och vi har ett team med utvecklare i Sri Lanka också. Kunder i 35 land. Och vi är en plattform för att hantera avtal. Alla typer av avtal och hela processen från start till slut. Først litt mer om vår affærsidé. Man kan da bygge avtalsmaler i OneFlow. Vi har en kraftig editor som gjør at du kan bygge HTML-baserte avtalsmaler og kontrollere hva både dine ansatte og motparten kan få lov til å gjøre i avtalen. Man kan samarbeide i avtalen i realtid. Man kan editere, kommentere avtalen live. Og du har da en audit trail som viser hvem endret hva nær. Så man slipper å hoppe mellom Outlook, Word, PDF, mail frem og tilbake, ulike versjoner av et avtal. Man gjør alt på en yte online, så det er veldig tydelig hva som er siste versjon og hva som har vært endret i avtalen. Når det er klart, kan man så klart signere avtalen. Och därefter post-sign kan man förvalta sina avtal i OneFlow. Man kan till exempel bli notifierad innan avtalen förnyas eller andra events i avtalens livscykel. Och man kan jobba smart med datorna i avtalen. Och i och med att vi jobbar med PDF-baserade avtal som så många andra gör, det vill säga vi stöttar det, men det är inte det som är vårt fokus. Så är avtalsdatorna i OneFlow öppen och tillgänglig via API. Så man kan göra smarta ting med avtalen som inte är möjlig om man har ett PDF-baserat avtal. Ett av de starka selling points med OneFlow är att man sparar mycket tid. Här ser vi processen från det att skapa avtal, förvalta, editere, kommunisere, og den lyseblå er da hvor mye tid man kan spare gjennomført med sånn som man jobber i dag, med å sende Word-filer og PDF-filer på mail frem og tilbake. Om man går for et e-sign-verktyg, som det finnes veldig mange av, så sparer man da den lyseblå på toppen av sign-steget, som er en veldig liten del av prosessen. OneFlow løser en mye større ett mycket större problem än själva signeringen som är en liten del i vår plattform. Disse fine ballene visar då olika industrier. Man har CRM för säljare, e-procurement är på något sätt CRM för inköp, ERP, HR-system, fakturasystem, och alla dessa systemen har en ting gemensamt. Alla vill ha avtalsdata in i sina system. När två bolag mötes, berör varandra, så är det genom ett avtal. Avtalet är beröringspunkten mellan bolag. Och avtalen har data. Om man önskar att göra ting med datorna, ha kontroll på sina förpliktelser och livscykeln till avtal och så vidare. Och det är ju en av de spännande med OneFlow som har då ett öppet format för datorna är öppen. Så vi är en väldigt attraktiv partner för dessa
bolagene som CRM og så videre. Fordi at vi har avtalsdataene, og det vil de ha inn i sine system. Vekststrategien. Det første bildet her viser litt hvor liten del selve signeringen utgjør i vår plattform. eSign er en commodity. Det finnes tusentals leverantører som gjør eSign i dag. De fleste er ganske like. Man kan tanke opp et PDF-dokument og klikke på en knapp og signere. Det er 1% av OneFlow. Så der vi legger ned våre ressurser er jo pre-sign og post-sign. Pre-sign, der finnes det noe konkurranse, det gjør det, men fortfarande så er vår hovedkonkurrent Word og PDF. De fleste bolag jobber fortfarande med Word og PDF, og det er det vi ønsker å erstatte med et live, interaktivt format. Går vi til eSign-steg i midten, så ser vi at der finnes det en viss penetrasjon i denne tabellen under. I Sverige til eksempel, så i visse vertikaler så er det 90% pluss penetrasjon. Til eksempel konsultbolag, IT-bolag på sell-siden. Mens i andre avdelinger er det ofte at ikke man har noen ting. Mens om man tar marknaden som helhet, så er det mye lægre penetrasjon også i Sverige. Men eSign er nå i full fart opp. PostSign er egentlig en gammel industri, har vært med oss i decennier, og det kalles også for dokumenthåndteringssystem. Veldig mye enterprise-bolag, veldig mye on-premise-løsninger, fungerer som så at man må da skanne avtalen, tanke opp avtalen og punche inn avtalsdata i disse systemene. Da kan man få notiser, da kan man bygge rapporter. Så det er et veldig, skal jeg si, tungvint måte å jobbe på. Og i SME-segmentet så er det omtrent ingen som har sånne system i dag. Det er primært et enterprise-fenomen, og rundt 40% av bolagene i Europa på enterprise har i dag sånne system. Vi konkurrerer egentlig mot fire typer av bolag. eSign er jo da blitt et veldig etablert ord som mange kjenner til. Og DocuSign og EchoSign var jo først ute i 2003 med sine konsept. Så det har vært der i 20 år, tatt lang tid. Og litt grunnen til det tror vi er fordi at de løser en liten del av et mye større problem. De erstatter bare skanneren og printeren. Mens det som hender før og efter har de aldri brydd seg om. Men det er der man legger ned mest tid. Men eSign er en konkurrent. Der har vi jo her hjemme type aktører som Scrive og Pineo og så klart DocuSign. Contract Lifecycle Management, CLM, det er da disse PostSign-systemene. Også en gammel bransje, mye on-premise-bolag, veldig enterprise-y. Proposal Companies er også et begrep som vi har funnet på. Det er ikke et offisielt, tror jeg, liksom navn, men det er da bolag som eSign-bolag som har gått lengre, som har også faktisk tatt inn pre-sign-delen og erbjuder HTML-baserte avtal som det OneFlow gjør. Så de er mer like oss. Finns visse skillnader da, kommer til det på neste slide. Og helt til høyre, LegalTech, som er egentlig et eget space. Bolag som jobber veldig vertikalt mot legal-avdelinger og advokatbyrå. Så dette er de fire typene av bolag som vi møter når vi er ute i marknaden. Og her ser vi et bilde av hvordan de har posisjonert seg. Vi har da departments på toppen, sales department, innkjøp, HR, legal. Så har vi da prosessen fra hvor da create og collaborate er da pre-sign, sign og post-sign helt nederst. Og som vi ser her, så eSign-bolagene gjør jo primært bare eSign, så liten del. CLM ligger da post-sign. Proposal companies, de gjør hele prosessen, men primært mot sales og HR. Og OneFlow, som vi ser her, har en noe bredere approach. Vi går mot alle departments og hele flødet. Og i mange sammenheng så er det ofte ikke så smart å gå bredt. Det finnes utmaninger med å gå bredt. Likevel mener vi at det finnes två veldig sterke skjel
i vårt fall til å gå noe bredere. Fortførende, vi har ett fokus. Avtal. Avtal, avtal, avtal. Det er alt vi gjør. Men det finns visse skillnader mellom behovene til innkjøp og selg, til eksempel. Så ett fokus. Hvorfor har vi valgt å gå noe bredere enn de fleste av våre konkurrenter? Jo, punkt 1 har å gjøre med land and expand. Når vi approcherar en kund, går vi ofte inn til eksempel via sales eller HR og vokser veldig mye med kunden senere. Vi kan cross-selle og upselle veldig mye til kunden. For det er mye dyrere å jage inn en ny kund enn å fortsette å selge mer på en befintlig kund. Grunn nummer 2 er egentlig enda mer interessant, og det har å gjøre med at avtal er sosiale dokument som alltid har minst 2 parter. Det finnes alltid minst 2 parter i et avtal. Og mens vi nå, og mens dere nå lysner på denne presentasjonen, så sitter det hundrevis av mennesker der ute og får en gratis demo av OneFlow fra en av våre betalende anvendere. Så her finnes det veldig mye potensial til viralitet. Vi har over 2 millioner mennesker som har vært inne i OneFlow og agert motpart i avtal i nesten 200 länder. Så vi har 3 salgskanaler. Først er da direct sales, hvor vi har team som jobber både inbound og outbound. Tradisjonelt, det er high touch. Der jobber vi primært mot mellomstore og store bolag. Vi jobber mye via partnere. Det finnes litt ulike program. Og vi har holdt på med det i flere år, vi har funnet ut det som altså funker veldig bra for oss. Og så har vi da self-serve, som finnes egentlig i 2 kan du si, varianter. En av varianten da er at marketing genererer trafikk til vår hjemmeside, og en prosentandel av dem vil sende opp i en freemium, og sen en prosentandel vil konvertere til en paid plan. Den andre varianten er jo produktdrevet, og det er da når en OneFlow-anvender skikker avtal til en ikke-anvender som sen velger å konvertere til en freemium og sen igjen en viss prosentandel konvertere til en paid plan. Kort litt finansnøkkeltall. Det er for tiden krevende. Vi opplever, som de fleste andre, at det er en resesjon. Og det begynte, vil si, egentlig i Q4 i fjor, merkte vi det betydelig. Men fortfarande så klarte vi faktisk å sette all time high i Q2 i år. Så vi selger faktisk, vi gjør det egentlig veldig bra, tatt i betraktning av at det er et tøffere klimat der ute. Så det er vi veldig, veldig stolte over. Vi peiser på. Her ser vi total ARR, så utgangen av Q2 landet de på 111 millioner SEK. Som kanskje en del av dere har sett, så rapporterer vi også ARR hver måned, og det gjør vi fordi at vi ønsker å ikke gjøre våre ansatte til innsidere. Så derfor, siden vi har en veldig åpen kultur rundt dette med mål, og vår hovedkopi er jo ARR, så klart, så har vi valgt å sende det ut dette her en gang i måneden, sånn at vi kan snakke om dette her internt. Og vi hadde da utgangen av juli 112 i ARR. Veksten til høyre ser vi har falt siden 2021 og frem til i dag, og det henger sammen med primært 2 ting. Det ene er jo at året innan 2021 så var det jo pandemiår. Og da solgte vi i starten av pandemien litt semmere enn man gjort i et normalt marknad. Så derfor ble så veksten året efter litt høyere enn hva den ville vært i normalt marknad. En annen faktor til at kurven har falt litt er fordi at vi har brukt veldig mye av våre ressurser på onboarding av nye marknader. Vi satte opp et kontor i UK i mai i fjor. Vi åpnet opp kontor i Paris og Amsterdam i september i fjor. Og klart at vi har brukt veldig mye av våre ledere og av våre stjerneselgere til å onboarde våre nye kolleger.
Så det også har hatt en impact på salget. Plus at det så klart også mer krevende i den marknaden som vi i nå. Så vi ville, vårt bolag rigget for et annet salg. Vi ville i en normal marknad hatt en noe høyere vekst enn det som vi ser her nå. Men for å klare vårt target, som da 600 mil ARR utgang 2027, så impliserer det at vi må ligge på en årlig takt rundt 46%. Net og gross retention er også to veldig viktige kopier for oss. Gross er jo da inkludert churn og downgrade, så klart. Og net har også med seg expansion-delen. Det som vi har sett de siste 12 månedene er vel at churn har gått opp en del. Og det er primært små bolag som churner, og også at større bolag downgrader noe. Sier opp lisenser som ikke de behøver, siden de har sagt opp en del ansatte. Og på expansion-siden så er det klart at den også har fått en hit de siste 12 månedene. For det er veldig få som anstiller og bygger opp i dag. Og det vi ser, om vi zoomer inn på gross retention og ser på månedstallene, så har faktisk vi økt bitte litt fra februar og hver måned frem til med juli i år. Så det vi ser er at vi har nådd en slags bunn. Vi tror ikke vi kommer til å gå lengre ned. Vi tror at vi er nå ved et vendepunkt på gross retention, og at den gradvis kommer til å takte opp igjen der den var innan resesjonen. På net retention så ser vi at det vil ta noe lengre tid før den kommer tilbake til de gamle høydene. Men vi tror at vi kommer dit. Men først må liksom markedet få stabilisert seg, og man må begynne å ansette igjen. Så gross retention tror vi har nått bunn og er på vei opp igjen, og nett vil ta noe lengre tid, men kanskje ligge på rundt disse nivåene her før den gradvis begynner å stige igjen. Til venstre ser vi da snittpris per anvender i 1000. Så 3200 SEK per år per anvender utgang Q2. Den er økt 4 kvartal i rad. Og vi økte også våre priser i Q3 i fjor. Sånn at de avtalene vi selger nå har jo en enda høyere pris enn det som dere ser her. For dette her er jo totalen, snittet av totalen. Så denne grafen her kommer nok til å fortsette å klatre oppover. Og at vi øker da snittprisen per anvender. Til høyre ser vi da antall betalende anvendere som økte 37% fra Q2 i år og et år innan dess. Også når det gjelder vår prisjustering i september i fjor, som var ganske stor, så ser vi også at det har vært den har blitt veldig godt mottatt. Så vi føler at vi ligger på riktig nivå i forhold til marknaden. Net sales opp 45% på Q2, så 24 millioner der i Q2. Vi øker også vår andel utenfor Sverige, 30% i dag, og 35 land har vi kunder i. Det som også kan si er at vi er jo et ARR first bolag. Vi har veldig lite consulting og one-off inntekter. Rundt 96% av vår omsetning er recurring, er ARR. Og 4% er på professional services. Sånn har det vært lenge. Så vi, og tar man ARR to sales ratioen, så er den på 132%. Gross margin er høy og stabil, og vi tror at det kommer til å ligge her et tak til i hvert fall. Den største komponenten her er faktisk ikke hosting, som man kanskje skulle tro, men det er kommisjon til partnere. Det utgjør over halvten av vår cost of sales. Vi har, efter at vi gikk på børs, gjort veldig mye investeringer. Vi har bygget opp et betydelig mye større R&D-team. Vi har mye utviklere i dag. Vi har bygget opp 3 nye kontor.
fire med Sri Lanka for så vidt, og tatt på oss veldig mye kostnader. Og vi tror det har vært helt rett. Vi føler i dag at det vi har gjort går endelig med plan, men vi kommer nå til å snu denne utviklingen. Og vi vil se at i Q3 at vi bryter denne trenden her. Så vi skal styre nå gradvis mot å bli et lønnsomt bolag. Vi er i et produktres, og det er veldig viktig å ligge i front og bygge et ekstremt bra produkt. Kunden er veldig, veldig krevende i dag. Og derfor er det viktig å satse mye på R&D, mye på utviklere. Og det gjør vi. Vi har en fantastisk spennende roadmap på teknisk side. EndNote. Klart at dette er en tråkig tid for alle, men samtidig også er det også en opportunity for bolagsformen OneFlow. Vi har en betydelig kasse, 156 millioner utgangen Q2. Vi har et fantastisk team, vi har en veldig, veldig bra kultur i bolaget. Vi leverer OneFlow til utrolig fine logoer. Vi har mange tusen kunder, og vi har kunder som har et ekstremt sterkt varemerke. Vi kan virkelig levere til de mest krevende bolagene i marknaden, og vi leverer et produkt som er need to have. Alle må ha et avtalssystem. Relativt lav kost og veldig enkelt å renne hjem investeringsmessig. Og som også vi sa på Q2-presentasjonen, så står vi fast ved våre langsiktige mål, som da er en ARR i 2027 på 600 mil, og en EBIT-marginal samme år på 20%. Og det er klart at det er en lang vei frem dit i dag, men vi har en veldig god plan som vi internt kjenner oss veldig trygge på. Og vi velger å stå kvar på denne målsetningen. Ja, tack så mycket Anders. Tack. Och min första fråga är, den är rent praktisk då. Om en kund har OneFlow och kan skicka ett avtal till någon som inte har det, kan du beskriva lite hur det fungerar då? För du säger att ni får mycket reklam på det här sättet potentiella kunder. Precis, det blir lite som du handlar på Zalando och så plötsligt är du i Klarna checkout. Mm. Och blir kund till Klarna i samma veva. Og det er klart at det ikke er som Skype at både parter må ha OneFlow. Ja. Så det rekker jo at den part som da skikker avtalen har en konto, og da vil bjude inn en motpart som får en unik lenk. Man kan også legge på ytterligere sikkerhet om man vil det med BankID og det ene med det andre, men da vil også da OneFlow-användare bestämmer vilken behörighet av vad som motparten kan få lov att göra i avtalen. Och exponeras då för detta verktyget, man förhandlar, editerar och får en väldigt fin demo av produkten. Och när man är klar så finns det då en möjlighet för att fortsätta och leva vidare med oss utanför då den här kopplingen mellan köpare och säljare som startat hela liksom dialogen. Och man kan konvertera till en freemium paket som är gratis, som finns nyttiga funktioner där som man kan ha glädje av. Och så vill vi jobba för att du ska på ett tidspunkt konvertera till en paid plan. Okej, utmärkt. Och i era försäljningsprocesser, vilka beslutsfattare är det ni träffar hos era kunder? Ja, det är en bra fråga. Det beror väldigt på vilken marknad man är i och vilken typ både land och vilken typ av bolagsstorlek och vilken sektor beror det på. Klart är det små och medelstora bolag så är det ju väldigt ofta typ VD, CFO, men i stora bolag är det aldrig det. Det kommer in emot att mycket senare. Då är det kanske en CRM manager eller en projektgrupp som jobbar med att ta fram ett underlag för att välja rätt leverantör. Så det kan vara det är ett ganska sammansatt bild. Det är det. Men vi vet ju om du säger att det är ett land, en bolagsstorlek och om vi ska gå in via sälj eller HR, så vet vi vem det är. Såklart vi ska nå. Så ofta är det någon som jobbar med CRM eller IT av något slag eller HR. Okej. Okay. Och
Och vilka integrationer jobbar ni med på er mjukvara mot era kunder? Bra fråga. Det är ett väldigt, väldigt viktigt område för oss. Fordi att i och med att vi försöker att omvandla världen från att tänka PDF-avtal till att tänka levande avtal där datorna är liksom processerbara, så blir ju integrationer möjliga på ett helt annat nivå. Man kan göra ting med OneFlow som inte är möjligt att göra med ett PDF-baserat i samverktyg. Så man kan till exempel, när ett avtal har blivit signerat, kan man skicka data till ett ERP-system och automatiskt fakturera. Eller motsatt, man kan kontrollera om det som står i en faktura är korrekt i förhållande till avtalen och så vidare och så vidare. Så att integrationer är extremt viktigt för oss, och därför har vi ett team också på Sri Lanka, runt 25 utvecklare idag, som gör en ting, och det är att bygga integrationer. Och det vi också upplever idag är att när vi blivit så pass stora etterhvert att vi blir ju tidligere når man er små, så må man selv bygge alle mulige integrasjoner. For da kan man liksom viktig nok til at noen gidder å bygge mot deg. Men i dag har vi nådd en såpass stor lek at vi har blitt også interessant for andre til å bygge mot oss. Så det er veldig ofte at bolag bygger integrasjon mot OneFlow. Vi har et fantastisk bra API som får veldig mye skryt. Så det er en kombinasjon av at bolag bygger mot oss og at vi selv bygger integrasjoner. Vi dekker klart alle de store som typ Salesforce, Dynamics, HubSpot, Pipedrive, SuperOffice og så videre. Og så har vi en rekke små også. Og det kommer ut nye hele tiden. Og da mistenker jeg, om man integrerer med til eksempel et CRM-system, fungerer det da så at egentligen hela säljprocessen kan då loggas vid avtal som skickar fram och tillbaka? Precis. Man kan välja jobb i OneFlow eller man kan välja jobb i sitt CRM. Vi har väldigt, väldigt dyp integrasjoner, så du kan sitte til eksempel i Salesforce og jobbe med OneFlow direkte integrert i Salesforce, så du slipper egentlig å logge inn i OneFlow om ikke du vil det. Det finnes, det er en såkalt native integrasjon. Så du kan sitte bare i ditt CRM og aldri logge inn i OneFlow. Så det er ganske, ja. Og det er egentlig blitt et krav når det gjelder CRM-siden, at man har disse dype integrasjonene. Ok. Bra, och om man tänker då, vi pratade lite om er churn, men är det då framför allt att det är kunder som egentligen då minskar antalet kontrakt snarare än att det är folk som byter till konkurrenter eller slutar använda lösningen? Ja, det finns det också, det finns alla varianter såklart. Konkurrenter är det ju alltid, vi tar från någon och någon tar från oss. Men det finns ingen sån trend att det liksom har ökt mycket. Det som vi upplever nu som gör att churn är högre nu har varit i en period, det är huvudsakligen relaterat till ekonomin och till recession och inte konkurrenter. Okej, bra. Och jag läste lite i rapport och ni rapporterar väldigt fint utvecklingen mellan LTV och CAC, det vill säga investeringar i kundanskaffning. Ja. Och livstid och då livstidsvärdet på kunder. Kan du prata lite om det här nyckeltalet och hur det har utvecklats? Mm, precis, LTV-CAC. Alltså LTV:n har faktiskt också ökt en del i år. Men likväl så har fallit LTV-CAC, och det är för att CAC:en har ökt mer såklart. Och den säger ju, om man ser på vår EBIT-tal, så förstår man ju litt hvorfor den har falt så mye som den har gjort. Det har jo å gjøre med at vi har tatt på oss veldig store investeringer. Vi gikk jo på børs i sin tid og hentet mye penger for å kunne ta disse investeringene. Så det har alltid vært en plan å gå tungt ut, bygge opp store team, bygge et fantastisk, bygge et enda bedre produkt for liksom å ligge i forkant. Men nå strammer vi til. Nå har vi liksom fått det teamet vi vil ha, og nå er fokus et annet. Og det er å optimere og gå mot lønnsomhet. Så LTV-CAC har falt i takt med at vi har bygget opp vårt produktteam og bygget opp kontor utenfor Sverige. Det er klart at når det gjelder sånn payback-tid og sånt, så kan man akseptere en lengre, man snakker om months to recover CAC og sånt, man kan akseptere en lengre payback-tid når man går inn i en ny marknad, man har et ukjent brand, et nytt team, man har liksom alt mot seg, og da vil man akseptere i en periode
lengre payback-tid, som selvfølgelig vil blåse ned LTV-kakk. Men nå har vi liksom nått bunn der også, og fokus er nå å snu den. Okay. Den var veldig høy før. Om vi går tilbake pre-IPO, når vi ikke vil på å bygge opp med masse utviklere og masse nye kontor, da var den jo ekstremt høy. Utmärkt. Och jag pratat lite vi pratade lite om tillväxt och mitt eget favoritnyckeltal när det kommer till tillväxt i mjukvarubolag och det är ju NRR. Och kan du prata lite vad som framförallt har drivit era ganska starka NRR tal historiskt och nu? Ja, vi låg länge runt liksom 119 120 och nu är vi nere på 112. Vi var lite upp igen i juli faktiskt, så men likväl det den kommer ikke til å snu helt annet, tror jeg. Og det har jo klart delta her mellom nett og gross er jo liksom typ blir vel litt over 20, kanskje 22-23%. Det er jo det som vi gjør av expansion. Og for vi vokser jo mye med bolagene, at vi kan gå inn i andre avdelinger og så videre og tilby OneFlow også der. Så OneFlow er jo et bolag som skal ha en høy NRR i en normal marknad. Det er også derfor vi har valgt å gå noe bredere enn de fleste av våre konkurrenter, fordi at vi satser tungt på cross-sell. Så den bør vel ligge på de nivåene den gjør nå, 112-113, i en liten periode, før den gradvis kommer til å klatre igjen, er vår spådom. Og jeg tenkte, min neste fråga som jeg har, och den jag såg att ni har lanserat lite nya funktioner nu i kvartalet, till exempel en sekretessfunktion. Kan du prata lite om den? Oj, ja, vi lanserar ting hela tiden. Jag antar den den du tänker på där har väl att göra med måten som våra kunder efterlever GDPR, att man kan administrera på ett kontonivå hur man ska vaska data och ha koll på data. Så men vi har såna releaser om inte dagligt så det är liksom ukentligt och så. Det sker väldigt mycket. Vi har ett stort team utvecklare så det blåses ut mycket. Och klart att vi är ju ett i avtalsbusiness. Och avtal är ju guld i bolagen. Det är det viktigaste man har. Så för oss är ju avtal är ju säkerheten extremt viktig. Okej. Okay. Intressant. Och vi tittade lite på bruttomarginalen som är väldigt starkt. Du säger att du har vissa partnerkostnader och det är framförallt det som sänker in lite. Och hur tänker ni med partners? Vilka typer av partners jobbar ni med? Och kan ni tänka er att hitta fler partners som då kanske med på bekostnad av en lite lägre bruttomarginal? Precis. Vi är ju optimistiska och världen alltid liksom i bevegelse. Och det är klart att vi tar alla diskussioner och möten med ett öppet sinn. Og vi har i dag 4-5 ulike modeller med partnere. Vi har partnere som jobber som typ konsultbolag med mot Salesforce og Dynamics til eksempel. Vi har partnere som selger programvare. Vi har partnere som selv levererer SaaS-applikasjoner. Så det finnes ulike varianter og vi har ulike modeller. Vi har bygget opp et team også som i dag er blitt tror det 6 personer i det teamet. Ganske nytt at de har blitt så mange. Jobber med partnerskap, så effekten av det teamet har ikke fullt ut kommet ennå. Men partnersalget er viktig for oss, og det øker. Ok, utmerkt. Anders, takk for at du tog tid å komme hit til Ekpens Bank, og takk alle for at ni har lyssnat. Takk til deg.